Norges grunndrøm. Ja, det er vi alle med. Hvordan i all verden har vi havnet her? Ja, det kan du se. Og hvor er vi hen? Ja, hvor er vi egentlig? Det er ikke godt å si, men det har vært et rart år. 2020. Det har vært et veldig spesielt år på mange vis. Ja, det er det. På godt og vondt. Ja. Og vi står jo delvis i det ennå, men jeg synes jo det er på sin plass å si at vi skal fremover. Vi har nye tanker, det er nye planer, mye å glede seg til fremover. Det er det, og nå er det litt mer sol enn det var i går. Ja, solen har hyst ut, det går jo noe lysere tidlig. Ja. Det gjør det. Jeg har lyst til å takke alle sammen for at vi har alle sammen vært i lag og stått i det som har vært det spesielle året i 2020. Og det er en fantastisk innsats som er gjort over hele fjøla, og så mange, så lenge. Og vi står fremdeles i det, og det skal vi gjøre videre. Og så skal vi glede oss over det som er bra. Ja, vi takker alle ansatte, men ikke minst også all overordninga og folk for øvrig for et godt år. Et krafttak har vi gjort. Det står noe framfor oss, men det er jeg sikker på vi skal klare. God jul. God jul.